Ja, sikkert lurt. Vent, vent, vent. Nei, prøv hitover, Lea. Vent, vent, vent. Vent, vent. Vent til det blir rolig. Sånn, ja. Vent til det blir rolig. Det funket for henne, da. Men det er lettere enn deg, da. Ja. Var det deilig og varmt? Nå kommer jeg på land og skifter. Hold deg langs.